Stå fra sofaen, finne dansesko, danse litt, for her kommer Robins klassiker Hang With Me. For Kong Harald. Og nå står du her og synger for koret ditt. Hvor vil du rangere denne opplevelsen her da? Det er helt sykt. Vi er som en liten familie. Vi er sammen hver dag, og det vil bli veldig trist hvis vi ryker ut nå. Så vi er veldig happy nå, for nå skal vi gå videre! Ja!